Ikväll ska vi steka någon bröd. Vi hade ett fotbollslag här sista lördag. Så lagade de för mig i fotbollsklubb. Vi har mer fotbollsklubb. Så vi ska bruka lite kärsemat. Så vi steker någon bröd till. Nå det er kjekt, så tar vi og skjærtar små skiver fra en plugg. Klart. Nå er jeg ferdig med å steke flesk. Så tar vi en klubb, så vi ska skära ta några små skivor så där, omtrent där tjock. Så lägger vi det i panna efter vi har tagit ut fläsket. Så tar vi omtrent 2-3 minuter. Så då kan vi äta, vi kallar det skalkemat. Vi brukte ikke all kødden om lørdagen, så skal vi bruke den nå. Så sommertid, fordi kødden der smaker bedre når vi bruker igjen, eller var det noe i siste vare skiver her. Så ska vi nu har det lite grann fett i pannan, kan vi lägga det skiver i det på ett par minuter, 2-3 minuter, så ska det vara färdigt. Då kan vi äta. Det smakar modigt gott. Fett i här när vi steker fläsk. Ja, sant en ferdig. Du lar en smak av etter. Ja. Let me. Jeg tror det er omtrent ferdig. Ja. Tror jeg? Ja. Ja, jeg tror det. Legger noe potetgullskiver i panna. Dette tar bare noen 2-3 minutter å gjøre dette. Da skal den være ferdig. Så skal den snurre meg over en gang. En gang. Ja. Det fettet er omtrent kett nok, så jeg kan steke dem litt grann. Snur dem over. Som betyr.
Good. Good. Smakte godt. Ja. Ja, good. Det må det gå. Nå skal vi lese på maten. I Jesus navn så går vi til bord. Spise grekke på ditt ord. Gud vil lære oss til gaven. Så får vi mat i Jesus navn. Amen. Vær så god. Good appetit. Tusen takk.